Da har jeg hatt et par filmer med day in life, hva jeg etter i en vanlig dag. Jeg har hatt en bytte switch-mat med Andrine. I dag tenkte jeg å ta med og vise en typisk handling. Jeg har åpenbart allerede vært å handle. Spare litt tid. Jeg skal gå gjennom hva jeg typisk handler. Hvor mye, hva det pleier å koste. Vanlige ting jeg ble spurt om er jo nummer en, hvordan får jeg gi meg protein, eller nok protein, og nummer to, hva eter du egentlig når du ikke kan ete XY euro? Så skal jeg pakke ut det, og så gå gjennom og forklare litt og vise hva det inneholder. Da har jeg pakket ut, og man går ikke gjennom kjapt og se hva det er jeg pleier til i løpet av veka. Her ser vi først og fremst fake kjøttdeig. 3 kilo. Ser typ på innholdet på den, så inneholder den 21,2 gram protein per 100. Så hvis en vanlig porsjon for meg på der er ca. 150 gram, så får jeg da 33 gram protein av den. Fake kylling, så er det der, dette er noe så Andrine pleier, hva er sånn guilty pleasure, men ja, det går helst i det, så er det går en del i pasta, det er ikke alle som teller protein for eksempel av pasta, men allikevel her kan det se i spaghetti per 100 gram, så teller vi 13 gram protein, vanlige porsjon for meg, med spagetti er ca. 250 gram. Og da snakker vi om 30 gram protein i for der, så typisk måltid hvis jeg har farse og spagetti, så er vi på en 70 gram protein der. Dere vil se gjenganger her at det er frukt og grønt. Jeg handler alltid kun en gang i vega. Frukt og grønt her, det er for en vega, mens enkelte andre ting kan være for litt lenger. Så for eksempel havregryn, jeg har akkurat 1,1 kilo havregryn i vega, så her er det 4, og gjelder da for 4 vega, de fleste er kjent med havregryn. Valnøte er det en del av, ca. 600 gram i vega, ellers ser du mye vanlige ting. Pinnekjerne, fake rømme, nett med avokado, ca. en til dagen, eple, ja, mye grønnsaker, mais, ananas, litt potete, blomkål, spinat, bananer, brokkoli, mindre protein, mer frukt og grønt, vitamin og mineraler. Kommer vi bort her, så ser vi litt sånn lørdagskos, en med lasagne, det er typisk i kidneybønne og fersen, som dere så først. Jasminris, en vanlig dag. Gule linse er en annen ting jeg heter mye av hver eneste dag. Den ser dere har enda mer protein i seg. Så der ser dere 100 gram med gule linse har 24 gram protein. Der har jeg typisk et vanlig måltid 100-150 gram gule linse. Og da er vi oppe i 35-40 gram protein ifra linsene. Kan kokes for seg selv, eller en lett måte er å koke det sammen med risen i 8 minutter. Så pleier jeg å ha mye kokosmelk til, som jeg kjøper. Det er egentlig det. Så ser det mye forskjellig, og hoveddelen av protein kommer ifra pulver, det kommer ifra linse, det kommer ifra soyaprodukter. Det er egentlig det. Det er den ca. 200-220 gram protein til dagen. Som nevnt, alt av det her andre gjelder for en vega, mens som så farsen, grynen, kan være for litt lengre. Så en typisk handling nå, da ender på en 2350 for to personer, og da ble det sånn nok at nå er dette den større handlingen, så de neste 3 vegene,
så ligger en handling på cirka 600 kroner. Så 600 kroner i veka de neste tre vekene. Så da ender vi totalt på 6, 12, 1800 pluss dette, 4000. 4000 på fire veker, 1000 kroner i veka for to personer. Så nei, det egentlig ikke særlig dyrt å ete plantebasert. Billigere enn hvis jeg skulle åte sånn som du heter, antar jeg.